Wacht hoor. Blijf hier in Omen. Fut met Hoving-syndroom. Dat daar een reis, een historie, een vertelling om een liten man. Zijn historie om denne syndromen. Dat daar leven in Schengen. Hallo, ik is Zwei. Ik heb het syndroom, maar niet je heen, dan kunnen ze met de vinger aan het praten. Dat ik snak met haven moet mijn wilje nog. Nu vond ik uit dat je had denne syndromen. Nei, du, det fant jeg ut at når jeg skulle ut en dag på stranden med familien, da, så begynte jo Havre å spørre meg om jeg skulle være med å bade. Beklager, jeg ler. Det jeg veldig vant med det. Men hvordan har livet ditt vært før og etter denne såkalte syndromet du har? Nei, livet er jo blitt et sant helvete, da. Men det er sikkert mange seere lurer på her, beklager. Det er sikkert meg og mange seere lurer på her, hvordan er det å leve med et sånt såkalt syndrom? Og hva sier vennene dine? Nei, vennene mine, de har jo ditchet meg hele gjengen. Ingen som gidder å henge med sånn som jeg vil. Så jeg blir fremdeles, om å si det sånn da. Og det synes jeg er veldig morsomt, som du kan si. Ja. Ja. Beklager at en gang at jeg ler på noe så forferdelig. Det kan du le det jeg går, ja. Men hva er det havet egentlig sier til deg når du står her nå og snakker med deg? Hør, snakker havet til deg nå? Ja, nå spør de meg hvem du er, da. Og hva svarer du da? Nå sa jeg at du var en reporter som jobber på KRM for å filme de svakere stilte menneskene. Men hva slags type hjelp har du fått for behandling av denne her syndromet du har? Jeg har jo ikke fått noe hjelp, jeg. Det er ingen som vil hjelpe en sånn som jeg, vet du. Nei. Det synes jeg også var veldig morsomt, du. Så, ja. Histories fall to the fight of way. Histories go to fall in...